Kristian Ringnes er i tillegg til å være en kjent eiendomsaktør og investor, også kjent som mannen bak skulpturparken på Ekeberg. Om en kort stund så kommer Kristian for å avduke den frodige damen før hun flytter inn i Ekebergparken etter hvert. Da dere, skal jeg få lov til delikat og elegant å vise frem noe som er meget frodig! Ja, nå har vi nettopp sett avdukningen her på Grand Hotel, og Kristian, du har jo bare en fantastisk energi som vi alle blir smittet av, og vi er veldig stolt av deg. Det har vi fortalt deg før, i forbindelse med at vi kårer deg som servicehelten i Oslo. Fortell oss om denne damen som nå ligger her bak oss. Dette er en skulptur av Fernando Botero. Den heter Liggende kvinne, og er, som du ser, omfangsrik. Hun hører egentlig hjemme i Ekebergparken, hvor vi jo da den 26. september åpner. Men hun kommer ikke inn før om et år, for det er et stort hull hvor det da bygges noe som ikke har noe med parken å gjøre, for hun skal akkurat være ved inngangen til parken, åpningsfesten. Da braker det løs. Klokken 4 så begynner det med leker for barna, omvisning så man kan få se på skulpturene, og klokken 6:30 så ønsker Linn Skåber velkommen. Fabian Stang, vår byborgermester, kommer på scenen. Det blir formell åpning, så kommer det skulpturdans, så kommer det postgirobygg, og så kommer det et fyrverkeri som man sjelden har sett make til. Og da er altså Ekebergparken åpent, og alle kan få lov til å komme og oppleve dette her. Velkommen skal dere være! Takk skal dere ha! Hjertelig velkommen til denne ettermiddagen her på Grand Hotel. Jeg heter Fredrikke Næss og er administrerende direktør. Nyckeln han tar til styringsmann. Vaknar ikk og er det ligget lenge. Du styr mitt skip og kristne land. For i hev så vidt tid i så lenge. Og etter avdukningen ble vi alle invitert inn på Palmen for å prøve ut deres nye konsept Afternoon Tea. Skal det være noe te her, grønn eller sort? Ja, men det skal du få.